Vi starter med ishockey. I går ble Anders Myhrvold vraket fra det norske landslaget. Blant annet for utenomsportslige hendelser. Det liker spillerorganisasjonen NISO dårlig. Han ble svært overrasket da han så at helten fra VM i Sveits tidligere i år ble vraket til landslagstroppen. Og den fungerende NISO-lederen sendte brev til Hockeyforbundet og ba om en forklaring. Anders Myhrvold bør behandles som andre idrettsutøvere. Nå har han gjort et sterkt comeback på isen. Om han har en fortid, det hører jeg på en måte fortiden til. Og det synes jeg han skal få muligheten til å legge bak seg. Han har sagt seg villig til å testes gjerne daglig i stjernen. Og det beviser at han er ren nå, og det må vi tro på inntil det motsatte er bevist. Sportsjefen i Ishockeyforbundet ønsker ikke å uttale seg offentlig om uttaket. Jeg kan gjerne ta en debatt med NISO, invitert dem til en prat og snakket med dem i dag om det som ligger til grunn, men ønsker ikke å ta den i media. Nei, nå har vi markert vårt standpunkt i saken, og det håper vi forbundet tar til seg og respekterer. Hvis ikke det blir gjort, så får vi eventuelt ta en nærmere henvendelse til dem. Jeg tror og håper at Anders blir tatt ut når det gjelder. Det er bare å fortsette å spille sånn som han gjør nå, så mener jeg at han blir tatt ut på landslaget, så jeg er ikke så veldig urolig for det. Og Morgan Andersens stjernen besøkte i kveld Stavanger Oilers i Siddishallen. Dermed ble det et gjensyn med fjorårskaptein Anders Myhrvold for Oilers-publikummet. Det sto 0-0 etter full tid og spilleforlenging, men stjernen vant straffekonkurransen 3-2.